Jeg døper deg, Uni Sognefjord. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap i din ansvarsfulle gjerning langs den norske kyst og i norske fjorder. Beredskapen i Norge den er i stor grad tuftet på frivillighet. Og det å være frivillig i Redningsselskapet, det er en meningsfylt, men samtidig en samfunnsnyttig og veldig viktig hobby. Noen dager er det dessverre også den tyngste. Noe dere i korpset her i Leikanger så smertelig har fått erfare i sommer. En ekstra stor takk og applaus til alle dere frivillige i RSRK Leikanger. Det er vanskelig å beskrive, men vi viser jo med alle som har kommet her i dåpen, og alle som gir oss, og ikke minst alle støtter vi har fått, både med ting og med økonomi og slike ting. Og stort sett når vi spør folk om ting, så får vi et ja, og da viser jo at alle setter et forferdelig pris på at redningsskøyta kommer her nå til Sognefjorden og skal operere her inne og trygge denne fjorden, Langefjorden vår.